Jens. Hey, Good morning. good morning. How are you? Well, I'm fine. Fine. You feel something? No, nothing. Okay. The It's breakfast is Perfect. ready. Yes, I'm coming. Okay. Så vel. Så jeg kvill det var rett rett. Og så kanskje oppholdsbett. Skide godt. No, que avisa pedo y que después te Acá pase firmando que... para su programa, queda mal que en su programa lo rete. Claro, queda mal. Siempre hay que medir eso. Ya se lo dije a Valeria, ¿eh? Sí. Aparte le dije, somos Yadinka que no tenemos ni un... Jens, do you want porridge, cookies? Yeah, everything. Everything, okay. Much energy. Hot water Ah, ya está hecho. Hot water. for tea? Yeah. So I have to go and fetch my cup. Today, we drink 6 liters. 6 liters? Yes. You sure? Yes, 6 sure. liters? Yes. Ah, yeah. I do as you say. Start now. Yeah. Because de la mente it's too brillante much. que puso aglomerado acá al piso. What is this breakfast you are making? Is porridge with cake, butter, any cookies, and a lot hot water for you. Yes. Yes, because you need drink 6 liters today. When we finish the breakfast, we need practice with our grandpas, yes, Yeah. and maybe we have a small briefing for tomorrow. Okay? And why are you making this? Is it easy or is it much energy or Easy. easy and energy? Yes. Ja, jeg tenkte også i går at jeg tror jeg har lagt igjen den feminine sida mi. Ligger igjen nede i fjellsida her. Ja. Nu jeg finner ikke jeg vet hvordan det går for seg her etter. Det er vel det påla vi til. Og lever 2 som stender mest nok av å leve 3 av skjeltene. Og så var vi da trene, stender vi Brattonen og vi Usakssonen. Og få oss en melding om hvert og utkjemmer ganger fyrs. Natten er ikke vel, jeg sov vel. Og det har vært lydelvinter. Og til det samme i morgen, det er lydelvinter. Så, og det er langt og det første av vi. Nian etter brekken her, de skulle så leve 3. Det som hendte ta, det er at vi, nu er vi nødt til å bære alle. Alt vi før som vi har, alt skal i sekken. Så nu er det godt at jeg har den dyre større sekken som jeg har kjøpt meg her. Og hans her skal så alt og bæres nian til leve 3. Her smekker vi så teltet opp, sover nekka timer, så fer jeg ut til gongo om nottena og genka til vid er av toppen. Jeg vet ikke klokken er ta. Og så atter vi lever 3, sova en løtta, og så genka om man i grundlevene. Plaza de Mulas. Vi ødlom vi for. Alt som det er. Det har vært en tunge tur, men då har man så til gleden av å ha klaret det. Okay, guys, past tomorrow is our summit day, okay? Yes. We need to start very early. Maybe we will start to walk at 5:30 in the morning. Yeah, it's very important be punctual. This is 5:30 is 5:30. Yeah, no 5:35, because it's a long day.
And we have a limit, time limits for summit. Our time limit is 2:30 in the afternoon, okay? Maybe if the weather is good, maybe we have pushed the limit at 4. But I don't know, we'll see. Yeah? It's very important, be honest. If you don't feel good, tell me or tell Lula, and maybe it's much better stay in Camp 3. Not try the summit, not push the limit, because the situations change all the time, and maybe it's very dangerous. Push this you limit, yeah. This is very important, yeah. Be honest, yeah. Our time limit is 2:30 or 4, and then for go down to arrive the camp, maybe we need 3 hours more. Yeah. If our summit time is at 4, maybe we arrive the Camp 3 at 7. It's late. But if the weather is okay, it's possible. For this day, we need carry crampons, helmet, ice axe. I don't know really. I need to ask another expeditions if we need or not. Yeah. 3 liters to water, tea, hot water, because everything frozen, everything. Camelbacks, no, forget, okay. And if you take any medication, carry with you, yeah, important. Yeah? And that's it. This day is very long. We walk very, very, very slowly, yeah, very slowly. But we can't stop. If 5 minutes, continue 5 minutes. We need walk continuous. Yeah, maybe we take a rest, maybe 1 hour, 1 hour and a half. Take 5 minutes and continue. Yeah, because it's frozen. Yeah, that is important. Yes, and good luck. I go with you to the summit. Lula too. Yeah? And it is very important, be honest, because if you start to walk and you don't feel good, and Lula needs go down with something, that's the problem is we lost the assistant. And if another person need help, all the group go down with me. Yeah, that's the problem. Yeah, that's the problem. Because maybe you feel good, but if one person feel bad, all the group go down with me. Because only we have one Lula. Yeah? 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 Okay? Don't worry. All the group feel good. Yeah? Can walk slowly to the summit. And the forecast say very good, very, very good, really. And we have a lot, ¿cómo se dice? Chances, opportunities or possibility to make the summit, reach the summit, okay? Drink a lot today, yeah? If you need, walk around the camp, walk, don't stay inside the tent all day, because no, it's good for you. Enjoy. Last 3 days. So we go up to Camp 3 and then we rest, and then we start from Camp 3 at 5:30. Yes, to summit. Yeah. 5:30, okay? Yeah. Tomorrow it's a heavy day because we need to carry all the equipment. Yeah. And the food too for 2 days in Camp 3. Yeah. Enjoy the view. It's the most beautiful camp in Aconcagua. This is the most beautiful camp. Yeah.
Det är den bästa kvile där en näkant. Ångant höj här vi haft. Så går han kvile. Så slutt vi då i. Till vi där kom ner i avastrat. Nei, nå det deilig. Kan du ta godplassen min da? Til sånne turer det ser at tuttinga mykje at utkjøren i hjortan. Og derfor jeg viser deg nå, hvordan det vi tog i. Det det som jo i akkurat nå. Her kunne vi begynne. Det som jo i nå. Den hikva, han har jo lant, og jeg har glemt dette. Og så en flisjakka. Stor tutting her innanfyr. Og en trotjo innanfyr. Det alt vi ull. Marinoull kallar man det. Buksene hesa buksene heter skjælbukser. Og det så at vinter ikke skal blæsa inn i jøkenen. Og hesa skjælbuksene øyelig snilt der. Der kunne eisne, hvis man skal ha vese, så løser man det bare her. Det kan jo være svære, så det her nye. Det kan være en større trobladj i. Da du en sånn her fer, at du skal ta vese i en fast, så skal det bare ikke hende til at du nøyest at jeg får å rykke alt til så blir det kaldt. Det er lett at gjøre det. Handskar, større antydning. Her har vi en her heter en tonner og flis, eller så, ja. Og så har vi en her utløntar tonner her innanfor her. Og så har vi en her tjekre vøtter her utan ikke. Det skal jeg få vise deg. Nå begynner vi til det som i som seksjon. Enda seksjon. Her har vi pakket alt det som vi skal bruke toppnottene. Her er en jökelbriller, jeg vet ikke hva man kan glacierbriller, altså skibriller kan man kalla det. Her er håndhitere, som påser, og en tjukk undertrøtje av lengen ermon, med tjukkere hoser. Og det har vi alt, jeg har vi ikke norske vidt her. Og en tjukkere underbukser som genga ned mot knænen. Alt dette her har vi ikke norske siden i Fjordheimen fra. Så at jeg vet det, hvis jeg er ferdig, jeg husker om noe annet, brøyte akkurat, hadde vi alt planlagt hjemmefra, så var det gale vi tog. En uisøks, dette bruker man til meg. Så gjør vi det for å kunne genke oss som gjøklene. Gånger man vi i Sverige, så kan man bruke den stekka seg vi, hvis man dette. Man kan også bruke den til å hugga seg spår. Så enda kan han synte akvarium, og så kan hun eisne bruka som stavur. Da skal jeg ikke fylle denne verjan av her. Og her er det eisne som er bøylig fint her. Hette er en dobbelt skekva. Hette er stavit. Færa av sted. Halt oppå. Her er en det er øyelig kaldt. Så er det viktig at man hever skekva. Først er det håsen, tjukken håsen, en tonnen innanfyr, så en tjukken ustanna, og det er for ikke å få blører. Og så er man i her som skal nå innan ustanna tøy, og så er her sånn atter ustanna tøy. Så at her er dette skulle ikke ferdig å være for kaldt til alt ikke. Det håper jeg ikke. Jeg har bare trenet vidt i forrige. Kjolmeisne, men dette her er ikke en faddelkjolmer. Dette er en kjolmer hvis man skulle finne okkur i høtt. Ångsten er et sinter. Her er et sinter lest. Så det kan hende som man får okkur. Nu skal jeg hette for påse som kommer vi her. Det er noe som jeg ikke er. Det er sikkert gentil her. Det er så skufflet under meg. Og utan å så skrekka han her.
Her var det så spenter nekrer pojkar. Vi kallar det av førskum, kallar vi det brottar. Her er det eisne cramp-ons og steikeisen. Det er nok da tyska. Og det her vil jeg spenter på her. Og dette er så ene som er jeg synes det lettere her vi er gjøre. Tog at man tenker bare og det der stiller ordentlig inn, så har man den der ned funksjonen her som spenner der så leis. Så lykker at knyter rundt om her, og så rundt om at han vil her. Så dette ikke noe som kan. Så det kan bruka seg klintra vid, da sparskar man seg inn i her. Men vi skal ikke klintra. Noe annet er solbrillene. Det er veldig viktig her. Solen er sterk, og er helt sterk. Og det er ikke så eisende til at man må ha solbrillene. Solbrillene som er i øyelig skuffet av. Tog at det er døkkas ut. Men da var det funnet for å i henne skrikbrillene. Det var ikke problem å ta i. Eit. Viktigt. Og igjen, jeg går leve, nå har vi kvillet det der. Så synes at han får her sitte der og seg og hunde seg. Det er inneskegvar. Crocs. Jeg tror det er sånn som krokodiller. Og her er godt å gjenge rundt om elevene. Kjøtta for færre og hvis man skal ut at gjøre seg et eller annet ørende. Og så er det øyelig godt at man skal tvers om eier. Det er det, ja. Jeg skal færre og sette en jakka næst. Hoppst og fyker gjennom vinteren. Ja, ødlom vinteren, så jeg ser nå ikke noe vint. Største antydning av ødlom. Da er vi man skal opp i hatten her som det er kaldt til, der man har gått en jakka og gått av vøtter. Og her har vi jakkan som skal ut til det. Dette er en man kan være i om det skal være av Mount Everest eller K2 og Snøvefjødla. Ja, så snilt det. Han har samme kjetten her. Her er hål til ordet. Og her som lommanen er så hål i kjøkken hvis man vil slippe inn tror jeg at alle utskjer blir avladet, altså alt. Telefoner og kamera. Jeg må inn og være heit, annars blir det lagt. Batteri i dag. Og det er veldig viktig å komme her. Og her er så vøtteren. Anna. Jeg skal ta på fram. Og her er en sånn smørt funka. Så at man ikke misser han bort. Så jeg må innenfor så da jeg skal ta på las det ut og klikk. Og hjerter. Når man kalter om fingrene her. Eller om tattene her. Føtter, henter. Så er slutt. Så det er større antydning. Det var det som hendte som er og Kilimanjaro. Det ble så rævlig kaldt om menneskene, men det var ikke så kaldt som det her. Dette tar ikke til greien her som er det. Jeg skal fortelle om alt. Men det er et av det. Jeg kan fortelle om. Men det er veldig større antydning til noen filmskapere som er. Og det er det som er. Solpanel. Det løyer på i et størst batteri som man kan gå i med strømmen. Og det har vi lært i øye, så er det. Jeg tar fortalt ikke om. Så er det få inn og skekva. Som er nesten få inn i det her. Og i leven. Så, det er, hvis du ikke har det her om, da er du løy da. Så løy det ikke lukka vel. Du løy slett ikke. Her må alt toksast om til vi kulta han.
Jag vill vänja vid brotton och vi söks. Men det här är akkurat som en rushbana som är. Nu har vi att vi är sån och tidigt modium. Att lorskan färden ut att och i påsan. Jag ser att det är tröttande det. Fortfarande tröttande. Bruk som allt. Kan gänga galle och det må röna då. Try to follow me. I walk in all this side, okay? In this hill, and try to follow me. Put the ice axe in the mountainside, and then we can change. Use the stick and not the ice axe, okay? Yeah. Yeah? Okay, so you don't need this one now? Yes. Yeah. You need, Okay, but the valley side, okay? Yeah, yeah. Always. And try to separate your legs because it's normal when you walk. Yeah. Yes, and fall down. And okay. Follow me if you can. I'll try. Okay. Let's go. Separate your legs more. Yes. Okay. How do you feel? Tired? It's okay? Yeah. Okay, I think so. In our summit day, we don't have snow, okay? Maybe we don't need use the crampons. Okay. But we need carry, just in case. Yeah? Yeah. Sorry, but Yeah. we need, okay? Of course. And now, maybe practice put one or more times again the crampons. Yeah. In, Put it on? Yeah, put it on. Yeah. Because we need put more faster. Yeah. Yeah? Because it's very, very frozen. With Imagine fingers. take off the Yeah. and maybe 20 minutes Oh no. is your fingers Are maybe lost. frozen. It will be okay. Yeah? Okay? Yeah. Okay, let's go. Det är rätteliga rottelet här. Ikke nek ruska suttja. Og til det kräva man teker upp ett sig. Vespa på i rollorst. Det ska man ha vissa ratter. Men det är ikke öll som gör det, ja. Men det är öliga lujtiga suttja av skrelle. Nästan nok. Men här är det onkur som ikke ordentligt klarar att styra sig. Gör det som är rätt är. Elöja folk som älskar naturen och som brukar nekva tøye på när färran igen och är fjäll som är det att det inte skulle vidare till mera. Det är ju vi det som är där och så vi då lägger där så är det lagt för jag och nice nu. Inte bara för Jonner. Nu är det att du gäller, tjänar rosota. Öjliga lite. Blev vi stora också om att detta fisk är gänka. Så nu har vi att börja vid sån och vi är nöjda att ta tabletter för blöta meja. Och jag har ju en gorsko haft det. Det är väldigt skiftande så fullständigt. Det är öjliga upp och ner. Vi är så öjliga gott och allt är gott och inte trubblas till överne till att inte för att gänga och allt är trubblaga. Nu är så en dag var efter att gänga och här ska vi ha allt vi för, allt som är kemsikla vi en 5-6 kilo eller mera. Och det är trots timmar att gänga så det har vi vant, men självande nu är det ju så jag mauer, men det är klar i. Och efter det så är det sova och kvila in till morgonen
klockan. Ja, vi var halv 6 vi färra av sted. Och gänga så i kallt, öliga kallt. Intill solen kommer upp en affär. Men det är vi är i ästen 4 grader på. Men får jag blöta meja en sån natur att det är inte gott. Man var motfallen och det som jag spekulerar nekvo i nu senast till vi onkan hava deila da vi att vara så ensamallur, norsk och det är fitt. Men det snackar inte om mål som det känner mig inte och det kunde inte trösta mig det vet inte om jag feilar eller han äka. Så nu vill jag bara ha ett ivesteg. Och så är det att han tanken eisen att det ikke er ora for ferdig å gjøre det. Her er tvær ferdaleier vi. Og fer onker av sted, om man venter, så skal en ferdaleier vi tog som venter. Og vi er så en av 30 til 4, så er turen avblåst. Det vil ikke være årsøk til kjøren. Men jeg vil heller ikke, være og morgen og tant dagen vi skulle være sted. Selv om jeg er i ytla 4, jeg får å si at det er håpeløst. Men det er jo det som er innskjert av henne, at jeg ikke gjør det. Så at jeg ikke setter med i en kjelig støv. Så nu hugser jeg om jeg virkelig at han som bare hugser om selv og setter henne i en kjelig støv. Det kan jeg ikke komme til. Og kjenner jeg meg rett, og det er alltid jeg gjør, så fortsetter jeg til det stand av toppen. Men jeg stand det her sjuker utla 4. Ja, ok, så har vi vært her.